Hva gleder du deg mest til i ny jobb? Jeg gleder meg til å lede bransjeorganisasjonen for Norges desidert viktigste næring, og få lov til å jobbe sammen med mange flinke mennesker. Hva tror du folk der ute vil merke mest til når du nå trener i en ny stilling hos oss? Jeg håper å være en tydelig stemme på vegne av olje- og gassnæringen, som kan presentere næringens syn, og som kan få fram viktigheten av denne næringen. Hva er de viktigste oppgavene fremgjørende, sånn som du ser det? Det å få fram hvor viktig denne næringen er for det norske samfunnet. En femtedel av den samlede verdiskapningen i Norge skjer i olje- og gassvirksomheten. Hver fjerde krone på statsbudsjettet kommer fra denne virksomheten. Og det er over 300 000 mennesker som har sitt arbeid i tilknytning til eller som følge av denne virksomheten. Samtidig er det avgjørende viktig å få fram hva slags betydning norsk gass har for å kunne nå de internasjonale klimamålene. Dersom vi klarer å bytte ut kull med gass, så betyr det at vi kan halvere klimagassutslippene. Dette er det viktig at vi får fram, for denne næringen skal utvikle seg videre i mange år.